kanskje stor familie, behov for 7 seter, mye bagasjeplass, lyst til å kjøre hele elektrisk, men litt begrenset budsjett, så det ikke mange biler å velge mellom. Men en bil som vi mener har blitt litt glemt, det denne Toyota ProAce Electric. Som mange av dere har sikkert gjettet allerede, så Toyota ProAce Electric basert på en varebil. Sexy den ikke, den vinner neppe noen designkonkurranse, men der den virkelig trumfer gjennom, det på plass, kjørekomfort og faktisk interiørkvaliteten. Det skal vi se nærmere på nå. Man trenger ikke å kjøre mange meter i Toyota ProAce for å kjenne at den har faktisk utrolig bra kjørekomfort. Den jo nesten i premiumbilklasse. Jeg må si at det jo helt vanvittig med tanken på at den egentlig basert på en varebil. Men når det gjelder kjøreegenskaper, den har ikke kjøreegenskaper. Altså klart den svinger sånn, men rattet jo fullstendig nummen. Hvis du pusher den noe særlig, så understyrer den veldig fort, og den krenger voldsomt i svingene. Så du skal ikke kjøre fort med den her. Den en personfrakte og en cruisebil med kjempebra komfort. Denne bilen her med 75 kW batteripakke ikke særlig sprek. 0-100 kommer etter hvert på 13,1 sekunder, og det kun hvis du kjører i sport. Kjører du sånn som du pleier å kjøre i normal, så bruker den i stedet for 136 hester, så bruker den 109 hester. Da tar det ganske lang tid. Men det gjør jo ingenting at denne bilen ikke særlig sprek, for man har ikke lyst til å kjøre den fort uansett. Det bare å ta det med ro. Dessuten så sitter jeg kjempegodt foran her i bilen. Her det 2 svære kapteinstol i skinn med masse justering. Jeg har massasjesete, varme, rattet får jeg stilt akkurat sånn som jeg vil, godt med teleskopjustering her. Her det veldig enkelt å finne seg til rette. Ja, ikke helt overraskende, så det ekstremt mye bagasjeplass bak i ProAce. Vi har stilt alle setene og seteryggene i bakerste stilling. Her har vi 500 liter med bagasje, og så skal vi se hvordan vi får plass til bagasjen inn i bilen. Det 2 sånne ladekabelposer. Hvis du sånn som meg, så bruker de en gang, og så etter det så blir kabelen bare kastet rett på gulvet bak i bilen. Så det også en sånn hatthylle her. Rimelig ubrukelig egentlig, så den kommer nok til å finne plass i garasjen rimelig fort, og aldri blir brukt igjen. Så det en liten bonus. For de som gjerne vil laste maks i bilen til påske eller vinterferie, så kan du åpne glassluke her, og så det enkelt da å få sleggen de siste bagasjene som du har. Her kan du virkelig laste helt opp til kanten her uten problem. Toyota ProAce Electric som varebil har nyttelast på 1000 kilo, så kan du i tillegg laste 150 kilo på taket. Og hvis du virkelig ikke har klart å få plass til alt du trenger inne i bilen, det kan jeg ikke tenke meg, så kan du også trekke 1000 kilo på henger. I denne testen så kjører vi en litt annen testrute enn den som vanlig i Norsk Elbilforeningens biltester. Vi skulle tilfeldigvis opp til Tislefjorden, opp forbi Gol, så dermed ble testrute lagt om litt i denne omgangen. Temperaturen har ligget på snitt rundt 3 grader hele turen. Vi nullet ut selvfølgelig computeren før vi kjørte av gårde. Vi har kjørt akkurat 10 mil nå, og snittforbruk ligger på 3,2 kWh per mil. Det ikke spesielt imponerende, men ikke helt overraskende med tanke på at den bilen her formet som en murstein, så spesielt aerodynamisk den ikke. Det som typisk for 8- eller 7-seters biler for så vidt, det at de som sitter helt bakerst får ganske dårlig beinplass. Det ikke tilfellet her i Toyota ProAce. For å komme i baksetet så kan jeg enten dra i spaken her. Den litt tung, vanskelig for de minste å dra i selv. Eller så kan man dra i spaken her, skyve setet fremover og bakover. Eller så det å komme seg inn, så en sånn rød rems her som man kan dra i også, for å dra et sete til og fra deg. Her alle setene stilt i bakerste stilling, og så har jeg god beinplass. Det 3 seter bak, 3 i midten, 2 foran
Alle passasjersetene har Isofix. Det finnes både lys og luftdysere for de som sitter bak. Det er 2 små koppholdere. Men vi savner litt smartere løsning, som for eksempel USB-C eller USB-ladeport. Utrolig praktisk at det finnes 2 elektriske skyvedører, en på hver side av bilen, som kan åpne ved å dra i håndtaket, trykk på bryteren, bruk fjernkontroll eller styres foran. Utrolig praktisk for de som skal lempe unge inn og ut på bursdagsfest, fotballtrening og så videre. Enkelt og greit. Ingen overraskelse at det er kjempegod plass i midterste seterad i ProAcen. 3 seter, alle med Isofix. Alle kan justere ryggvinkelen hver for seg. Setene er delt i denne bilen 30-60, og de kan skyves på langs sånn. Så finnes det 2 sånne brett her med koppholder, gummistrikk for å holde iPad eller whatever. Eller kult. Og så er det litt ekstra oppbevaring her bak en sånn nett. I bånd av passasjersetet foran bak så finnes det 220 volts strømuttak. Litt skuffende at det ikke er USB-C eller USB-lading til de som sitter her. Men så finnes det 2 sånne glasstak her. Lyst og fint, og så er det temperaturregulering her for de som sitter bak, med 6 dysere. Det kan hende at det sitter litt langt inne for mange å bestille en 7- eller 8-seters bil. Kanskje du ikke har behov for de ekstra setene så veldig ofte, men i Toyota ProAce så kan man fjerne alle setene som man vil. Nå skal jeg prøve å vise deg litt knotete, men så skal jeg prøve å få det til. Sånn. Så enkelt var det. Sett den inn igjen. Omtrent like enkelt. Man bare hiver ned rett og slett i skinnene. Så er den på plass. Litt tungt, men veldig fort gjort og veldig enkelt. Sånn, akkurat slik jeg spådde, så ble det en ekstra ladestopp dessverre. Vi kjørte ca. 14 mil fra Oslo og måtte stoppe på Bromma for å ta en ekstra lading. Det er ca. 3 mil igjen til Gol, og det er 3 mil rekkevidde igjen på bilen, så jeg turte rett og slett ikke å kjøre noe mer. Men jeg håpet inderlig at jeg skulle klare å komme frem til Gol uten å måtte lade, men dessverre slik ble det ikke. Og det er jo kjempesynd. Fordi at den bilen her har masse som taler for seg. Det er masse plass, det er god komfort, det er god kvalitet på interiøret. Så enn så lenge så forblir Toyota ProAce Electric en type last mile familiefrakter for å frakte barn og barnets venner, og kajak og skiutstyr og sykkel og dopapir til innsamling og hund og alle naboer som skal flytte og vil låne en